Hva type 1-diabetes? Begge bøtten og vaksen kunne få type 1-diabetes. Hesen filmeren snur seg om hva brøyter seg i kroppen og hvordan du kan leve begge vel og lange ved type 1-diabetes. Vi begynner ved metarbordet. Nesten alle koster inneholder kolhydrat. Det omskaper vi til små sukermøl i tarmen. Okkara kikner brukes i sukermøl som brenneevne, men bare om kiknerne får hjelp fra særlig hormonet kallet insulin. Insulin blir framløtt i brisen, og det virker som en lykel at lette kiknerne opp, så sukret slipper inn at være brukt som orska til kroppen. Ta type 1-diabetes teker seg opp, herjer immunverjan av tannparsten av brisen som ger insulin. Det merker at nå mangler liklene til kiknerne. Ta nøkten av insulin gir våren og lytel, håper sukret seg sammen i blåen, så blåsukret hakker. Og langt etter favon døven avvirskast kropperen. Kiknerne får ikke noen ekva orsko, og du kjenner til trøttan og likvajan. Hoa blåsukret gjør at veta vil drive ur kroppen. Det merker mittelen anna at du pissar nekv, tystur, og at trustju i egenen avvirskast så sjånen kan kamast av skifte. Ta sjuk og etkjennende vise seg tøtningar mykje at færa til laknan som skjøtast. Støvan vestnar nemlig kjøtt. Det snur seg om å få blåsukret nyratter i måte til normala. Det gjørs du ved å ta insulin. Men talan om en avvikvamma jaunva. Ratta nøgten av insulinet nemlig tungt at nesten øtlom, hva du eter og drekker og hvordan du rører det. Hvordan du hever det salarlige avvirskar øysene og om du sjukur og hever feber. Teker du nekv insulin kan blåsukret blive ulokt. Og så kan du middelen anna for at rista, blive svenkur, og i ørvide, og i ringkasta for å svima. Tøyer områden jeg gjør seg avmerk ved å styre blåsukrene, tøy til vi større avvirskam av, hvordan du hever det til dagligt. Blåsukret lunsje og høgt, kunne fylkesjuker som fraløyer takka seg opp. Du kan lese om fylkesjuker av heimasøyene til Vitensenter for diabetes. Her kan du eisne lese om hvordan du fyrebyrger og vidger fylkesjukerne. Vi enda vi nokron gauon ravun til folk ved type 1-diabetes. Heilevavor og sunner kost og rørslevenner kunne hjelpe deg at halda blåsukren av normalen stige. Tåsa vi laknan og tunne nærmast om hvordan de kunne fremja neo brøydingarna så du meknar at halda blåsukren av jant vid det som du hever avrått vid laknan. Takk fyrir at du hukte.